Stadig flere barn gruer seg til å gå på skolen. Med skolevegring som en så stor utfordring for folkehelsa, stilles nå spørsmålet om den norske grunnskolen er moden for en omstrukturering. Veldig kort så tenker jeg vi har noen utfordringer i forhold til både disiplin og det at elevene uttrykker at de ønsker å bestemme mer. Og så tenker jeg sånn, hvordan kan vi få det til innenfor et stort system som skolen? Altså, skole er masse forvaltning. Og det å lage nye skolemodeller som er basert på liksom, ideen om hvordan det kan fungere i et enkelt klasserom, det er ikke noe du bare kan skalere opp. Liksom. Så du er nødt til å tenke masse konsekvenser for alle mulige. Og det vil alle passe alle. Det er ikke sånn at du kan lage skolesystem som passer alle. Men spørsmålet er, hvis vi kunne fått skolen til å bli 5 eller 10% bedre, da, så ville vi ha hjulpet tusenvis til å ha det bedre. Så det er der jeg tenker at det er viktig at vi begynner å gjøre noen forsøk og eksperimentere litt med den rammen som vi har. Nå har vi hatt en pandemi og sett at det går an å drive opplæring på mange vis. Det er ikke nødvendigvis bedre, altså, det er ikke sånn pandemiskole jeg snakker om nå, men nå snakker om bare det viser at det går an å drive opplæring på mange måter. Så det å drive og rive litt i den formen vi har nå, det tror jeg er nyttig. Jeg tenker at det er mange ting vi ikke vet, og som vi må begynne å finne litt mer ut av. Sånn at det å utforske andre modeller, det tror jeg kan være gunstig for at vi på en måte skal forstå dagens system litt bedre. Da. Så absolutt. Øyo-biblioteket inviterer til temamøte om skole i kveld. Alexander Meyer, forfatteren av boka «Det store skolespranget», skisserer en ny måte å organisere skolen på. Du begynte å jobbe som lærer, ikke helt pur ung. Nei, jeg har jobbet både i barnevern, men jeg har også jobbet som selvstendig næringsdrivende og drevet med helt andre ting. Så men jeg har alltid hatt en lidenskap for skole, da, en eller annen sånn litt rar grunn. Så jeg sitter og lest veldig mye skole på fritida. En skolenerd. Tror du det var en fordel å komme inn med annen ballast? Jeg ser nok skolen fra et litt annet ståsted. Det er litt sånn, når du har jobbet som selvstendig næringsdrivende, så vet du på en måte hva som skal til for å få. Altså, der teller jo bunnlinjen, sant? Så da må du få ting til å gå rundt. Og det å stille litt krav til oss som skal levere på en måte en skole til barna, da. Så tenke hvordan kan vi gjøre det best mulig. Jeg tror kanskje jeg har tatt med en litt mer sånn tøff innstilling der. Det er to bøker dere skal se på Øyo-biblioteket i kveld. Ja, når jeg leste boken til Alexander i vinter, så tenkte jeg at dette må bli et Øyo-arrangement. Men så kom det jo en annen bok som jeg følte passet veldig godt i det samme, på en måte, samme kvelden, som vi økte det til en temakveld, rett og slett. Så da kommer Ole Jakob Madsen og Gaute Brochmann kommer med sin bok Skolevegringsmysteriet, som da utgjør første del av kveldens arrangement, før da Alexander går på med sin bok. Det å snakke om skole, skolevegring, unger som gruer seg til å gå på skolen, er aktuelt i Haugesund i dag. Ja, det er det. Og det er økende. Bare i min tid som lærer, så har jeg sett en oppblomstring. Og det er veldig synd. Og grunnen til at jeg synes den titlen på den første boka er så god, altså Skolevegringsmysteriet, er fordi at det er på mange måter et mysterium, og det er ikke en medisin som hjelper alle disse. Og har du lest boka, eller du kom i kveld, så får du se at denne begrepet skolevegring, det kan strekke seg fra en som blir mobba, som ikke vil gå på skolen på grunn av det. Det kan være et Asperger-syndrom, det kan være helt andre ting, det kan være sosial hjemmeforhold. Men allikevel så faller de inn under det samme begrepet skolevegrer. Og denne boken viser veldig godt hvorfor det er så viktig å fokusere på dette, for det er komplekst, og det er ikke én medisin som kan funke på alle disse. Og derfor må vi ha fokus på det. Og så stiller de jo spørsmålet, er det lettere å være hjemme i dag enn før? Er det mindre krav, mindre disiplin fra foreldre? Vi vet ikke. Vi stiller spørsmålene i kveld, og så håper vi at svarene kommer. Første del, da kommer på en måte problemene, og så håper vi Alexander sin modell kan være en mulig løsning på de problemene som kommer frem i del 1. Så du kommer her med svarene? Ja, noen svar kommer jeg med. Om det svaret med liksom bestemt form, et svar. Det er nok kanskje mer diskutabelt, men jeg tror så mye på det at jeg har investert 3 år av mitt liv på å skrive boken, så kan jo folk vurdere om de synes det var verdt det.